Takk, president. Etter høstens skyteepisoder i Oslo, så sier politimester Beate Gangsås til Avis Oslo at hun heller ønsker seg dedikerte, flinke politifolk enn flere lokaler. Hvorfor åpner statsråden for flere politikontor og politiposter i Oslo, når Oslo-politiet selv ikke ønsker dette? Statsråd Emilie Mehl. President, for å sikre bedre forebygging av kriminalitet og raskere respons ved alvorlige hendelser, skal det lokale politiet styrkes. Regjeringen har derfor i forslag til endringer i regjeringen Solbergs budsjett foreslått å styrke politiet med 200 millioner kroner for å bedre lokal tilstedeværelse, økt bemanning og styrket kriminalitetsbekjempelse. Jeg har hatt møte med både politimesteren i Oslo og byrådsleder Raymond Johansen. De har begge gitt meg verdifull innsikt i utfordringene i Oslo, og jeg har et veldig godt inntrykk av samarbeidet mellom kommunen og politiet. Fordi det er den samlede innsatsen som er viktig når denne typen kriminalitet skal bekjempes, ikke bare politiets innsats. Jeg er enig i at et politi som er nært folk bygger trygghet. Det gir politiet nødvendig kunnskap om hva som rører seg lokalt. Politiet kan nå ungdommene våre tidlig, og de kan forebygge rekruttering til kriminalitet. Det har både politimesteren og byrådslederen også understreket. Vi har sagt at regjeringen vil opprette 20 nye polititjenestesteder, og arbeidet starter i 2022. De kan bli opprettet der hvor det lokalt er et ønske om det, eller hvor geografiske faktorer eller kriminalitetsbildet tilsier det. Jeg har sagt at vi skal lytte til kommune og politi i hele landet, og Oslo er også en kommune. Jeg vil også lytte til Oslo hvis det skal være lokale ønsker om mer tilstedeværelse i form av politiposter, på lik linje som resten av landet. Jeg tar med meg innspillene fra politimesteren og byrådslederen, og det er for tidlig å konkludere på noe nå. Vi skal ta oss tid til å gjøre et grundig arbeid og involvere berørte parter, og ha god dialog med særlig kommunen og politiet over hele landet før vi konkluderer om noe som vil innebære Oslo. Stensland. Flott, og takk for et utfyllende svar. Jeg er glad for at du har vært ute og møtt alle mulige folk, og jeg håper jo du tar med deg det de sier. Og igjen så vil jeg understreke at du svarte vel egentlig ikke helt på dette med hvorfor du, unnskyld president, hvorfor justisministeren sa at en ville ha flere politiposter. Det var jo et tema i valgkampen for Senterpartiet, å ha flere politiposter i Oslo. Når politiet selv, jeg har selv vært i kontakt med politifolk og forbundet, som sier at de vil heller ha politifolk enn politikontorer. Men jeg vil gjerne spørre om en annen ting, for disse 200 millioner kroner til politiet, de kommer godt med. Men er det sånt at en del av de pengene er tenkt til å bygge politikontorer rundt omkring i landet, eller skal det gå til politifolk, og hvor stor andel av dette er tiltenkt Oslo for å møte den voldssituasjonen som vi har i Oslo i dag? Kan justisministeren gjøre rede for hvordan de 200 millionene i tilleggsnummeret skal fordeles? Statsråd Mehl. President, vi må komme tilbake til den helt konkrete fordelingen, men utgangspunktet vårt er at dette skal gå til å frigjøre politiressurser som skal vise seg i flere politifolk rundt i landet, også i Oslo, der hvor det er behov for mer lokal tilstedeværelse. Da vil jeg for eksempel se på polititjenestesteder som har blitt bygget ned under Høyre-regjeringen, og se hvor man har mistet politifolk, hvor det kan være et behov for det, eller hvor kriminalitetsbildet tilsier at man trenger en styrking, sånn som det vi har sett i Oslo. Og så er det viktig for meg at vi klarer å ha to tanker i hodet samtidig. Det å si at vi skal ha 20 nye tjenestesteder, fordi det har blitt veldig langt til politiet en del steder i landet, det er ikke i motsetning til å mene at det er viktig at vi har flere politifolk som kan være ute i hverdagen, snakke med folk og forebygge kriminalitet. Stensland. Takk, men det som jeg gjennom flere spørsmål har prøvd å få rede på, er jo hva som er viktigast, om det er politikontorene eller politifolkene. Jeg hører en slags bevegelse fra justisministeren her, at den faktisk er enig om at det som betyr noe er mer politi ute i gatene. Men du kan, unnskyld president, justisministeren kan altså ikke forespille oss hvor stor andel av disse 200 millionene kroner som vil gå til bekjempelse av voldskriminalitet i Oslo. Er det sånn at vi kan forvente oss et svar før budsjettet vedtas om en måneds tid? Eller skal justisministeren bruke hele 2022 for å bestemme seg for hvordan disse pengene skal fordeles? Statsråd Mehl. Vi vil komme tilbake til dette i vår dialog med politidirektoratet og politidistriktene, hvordan
pengene skal fordeles. Hvis Høyre ønsker å bruke mindre penger på politiet, så må jo de diskutere det i Stortinget. Jeg er veldig glad for at vi har fått prioritert 200 millioner mer enn det Høyre gjorde til å nettopp få ansatt flere politifolk. Det kan være aktuelt også å ansette noen i sivile stillinger, hvis det er fordi at man i dag vet at det sitter politifolk inne på kontor og løser sivile oppgaver i mangel på sivile stillinger som kan gjøre det. Hvis man kan med, gjennom det frigjøre politiressurser som kan være ute blant folk. Så dette er jo et viktig start på et langsiktig arbeid for å vri ressursene i politiet fra byråkrati og fra for mye på sentrale funksjoner og ut i hverdagen til folk, ut i forebygging, ut i tilstedeværelse, etterforskning, god etterretning og et godt nærpoliti, som regjeringen er veldig opptatt av at vi skal få til.